Men etappe 9 går fra Issoire til Saint-Flour. Og her det da en etappe med flere klatrepoeng på menyen, og da går det brudd. Da de i gang. Og der vi selvfølgelig Vaman Föckler. Han var jo generelt hisse på grøten, men det året her var han jo veldig hisse på grøten. Skulle ikke gå et brudd uten at han hang seg på. Hva husker du om Föckler? Han er jo alltid der og spretter rundt i sykkelstilen som hopper opp og ned. Men han må jo være uhyre populær i Frankrike. Ja, det kunne være litt slitsomt å sykle med han i fjellet når alle heier på han. Thomas, men jeg skjønner for han er populær, for han har liksom, det er følelsen er så vanvittig utenpå drakta. Det liksom bare... Det var veldig mye greier. Ja. Kanskje litt for mye? Ja, noen vil si det, og jeg er kanskje en av dem. Men det er jo gøy når det er såpass populær og absolutt fortjent, så han er stor han. Men du, når du sykler Tour of Norway, så er det en del som roper Edvald. Det er jo det, så jeg må jo si at det er jo gøy det også. Ja. Så jeg skjønner jo at han liker det. Jævlig kjip for Föckler selvfølgelig, når han sykler i Norge. Ja. Han er kanskje ikke så ofte her. Men ok. Vi har et innspill her på en delt, jeg vet ikke om du har snøst opp det. Men det jeg husker altså Tour de France, der helikopterlyden. Panorerer over et område, begynner å zoome inn på et skogholt, og der ligger masse ryttere nede i grøfta. Det en kjempevelt. Den mye verre enn den i Châteauroux. Ritter blir neutralisert. Her stopper alle opp og liksom full opptelling og brydde med forklare sånn, ha det, derfor bare stikke. Og så husker jeg jo, det zoomer liksom inn av hvem leiter etter, og en Astana rytter, og så ser du 2-3 mann bærer Vinokurov opp fra grøfta. Og han har tatt femur, ikke det lårbeinet, og et eller annet i hofta. Og han klarer jo ikke å stå på beina. De skal ikke prøve å få han til å sette seg på sykkelen, de skal ha han opp til nærmeste ambulanse. Og også min venn Van den Broek velter ut av rittet, sammen med Fredrik Wilhelms, begge tar kragebeinet. Dave Zabriskie, det vel Garmin, får brudd i håndleddet. Og en annen ting som ganske dramatisk der, at bak Zabriskie sitter David Miller og Thor Hushovd. Ja. Og det en rytter som blir slengt ut i grøfta. Zabriskie bare flatt inn i autoveien og stopper der. Sykkelen han sklir ut i veien. Thor Hushovd hopper, jeg vet ikke hva dere gjør, men han kommer seg unna sykkelen som ligger foran. Jeg vet ikke hvordan dere gjør det i full fart, Edvald, for det var litt på vei ned i bakken også. Men det er noen som, det er noen som er drita god på det, sånn som Frenk Schleck for eksempel, han sykler jo inn i alt han. Han er jo sånn som en gammel kjerring på sykkelen. Ja. Mens du og Tore som føler jeg litt mer kontroll på hva dere driver med. Ja, man må jo alltid ha blikket fram, og det er jo noen som ikke har det. Og da er du mer forberedt når du ser litt fram på hva som kan komme. Altså Frenk Schleck, han glemmer å se. Det er det som er problemet hans. Noen kan glemme litt hva de driver med, og andre vet ikke hva de skal gjøre og hvordan de håndterer sykkelen. Og da, det er en fordel å ha litt bike handling eller kontroll da, på sykkelen generelt. Det er lurt i feltet. Det er mye som skjer, uventet. Ja, det ser så skummelt. Det går så fort da. Jeg innbiller meg at jeg har en viss forståelse. Jeg tror ikke jeg helt skjønner liksom hvor fort det går når man sitter og ser det på TV. Nei, da får du ikke noe... Vi har jo kjempeoversikt. Vi ser jo bare flyfoto. Vi ser jo bare å kjøre unna. Hvorfor kjører den ikke bare på siden her? Det er jo så greit. Det er verdens enkleste ting å sitte på sofaen i hvert fall. Ja. Så, absolutt. Du får ikke innblikk av hva fartsfølelse det er i sofaen, og i hvert fall ikke hvor vanskeligere det er å få med seg alt som blir sagt. Eller sånn, å gjøre riktig avgjørelse er vanskelig fra sofaen. Eller altså, fra sofaen er det veldig enkelt. Fra sykkelen er det vanskelig. Og bare det å manøvrere seg, hvis du er på den siden og så skulle du egentlig være der, så er det sånn, men Edvard må bare gå over der. Hvordan i all verden skal fly da, over? Akkurat det. Så det er ikke bare året å komme seg gjennom de lukene som er. Og en ting er helikopter, all lyden, publikum. Det er mye inntrykk, det er mange ting som skjer. Og da å tenke riktig i alt sammen er ikke alltid like lett. Det er deilig med ekspert som et posisjon. Edvald, du burde bare vært på andre siden. Ja, det er alltid like gøy. Hvorfor var du ikke det? Hvorfor var du på andre siden? Sånn, nei, ok, jeg skal fortelle deg et par ting. Jeg synes det er imponerende at dere har det tålmodigheten. Det hadde jeg ikke gitt. Jeg hadde kjørt en mye mer som hva faen snakker om. Men jeg er heldigvis ikke prosyklist. Men det er jo ikke sånn at det ikke er brød. Det var jo drama i hovedfeltet. Men det blir jo noe drama foran nå, den tappen her.
Det jo litt dårlig nytt for Thor egentlig, at det neutraliserer såpass mye at bruddet kan bare stikke, liksom, for der ryker jo også trøya til Thor. Altså, det var kanskje ikke sånn krise isolert sett, men I det bruddet så sitter jo Jonny Haugeland, Luis Leon Sanchez, Sandy Kassar, Nicky Terpstra og Forklær. Og Forklær, de sitter og regner I bilene på sammenlagt lister, og de skjønner at han overtar gul trøye, så han gir Haugeland muligheten til å komme først over de fjellene de skal over, sånn at han sikrer seg klatretrøya. Mm. Og så skal de holde unna for feltet på veien, så får han gult. Mm. Men så din venn Juan Antonio Flecha, han blir jo påkjørt av en bil fra France 1, altså en TV-kanal, som jeg tror de har noen VIP-gjester ute I løperen og sånn, og han holder på å kjøre inn I et tre, han. Ja. Og så man liksom vrir seg unna det treet, og så bare, oi, der var jo en syklist, man bare meier rett ned. Og så faller jo Flecha, eller han drar med seg Haugeland, og sender han en sånn baklengssalto mot hale inn I piggtrådgjerdet. Ja, fordi... Han henger jo korsfestet når de andre kjører videre. Men altså, og maker han til uflaks, for det sånn, det jo et jorde her, og du, at en uelle her skjedd hvor som helst, eller andre steder, så hadde du landet liksom, delvis mykt I gresset. Men de klarer som selvfølgelig, altså, Haugeland har jo så uflaks, at det skjer jo akkurat på den delen av løpet hvor, hvor den dumme bonden har satt opp noen piggtråd så han ruller jo over og ligger som du sier, korsfestet ja. Henger den I piggtråd, ser helt forferdelig ut men Edvald klarte jo også å treffe på gjerdestolpen under Gent Wevelgem så han vet jo det lett å treffe det som du ikke skal treffe når det skjer men den, det sånn av og til men sinnssykt uflaks med piggtråd å få den I leggen Fikk dere noe info om det, eller hører man at, at rytter har blitt påkjørt? Jeg antar det går over radioen på et vis. Ja, man hører jo det på radioen, men vi visste ikke hva som hadde skjedd, eller hvordan det var. Men, helt til du sykler forbi, og du ser han henger I fingtråd. Han var vel ute igjen da, han hadde vel ganske bra. Løsnet av fingtråd. Heldigvis ute igjen, men det jo leit når sånne ting skjer. Ja. Han gir seg, han sykler ut I mål da. Men bruddet går inn, Luis Leon Sanchez vinner, sånn som han, de tappene han vinner jo alltid det. Bare erketypisk Luis Leon. Og så tar Forklær trøya, som du sier. Jeg må si noe mer, for jeg kommer aldri til å glemme, jeg tror Haugeland kommer inn 17 minutter tilbake eller noe sånt, og skal jo opp på podiet for å få klatretrøya. Han står jo der og strigråter, og etterpå, etter at han ferdig på podiet, så drar han til legen og syr 33 sting. For han har jo revet opp leggene og rumpa, og gudene vet hvor. Og jeg husker også Saint Flour, det var en sånn her festningsby, og det jo noen av disse byene man kommer til I Tour de France som ikke egner seg til å huse en målgang I det hele tatt, og det her var en av de, hvor det bare busser og biler og folk overalt, og vanvittig kaos. Mm. Og når jeg der alene som journalist, altså hvor starter du? Starter du med liksom Vandenbroek og Vinokurov og de som velta ut, eller skal du fokusere på Haugeland, eller skal du ta Thor som mistet trøya si? Og så løper du rundt og bare prøver å få noe her og der. Så husker jeg kom litt sånn sent til Thor. Den norske presskorpset stod og snakket med han I en bil. Han skulle bli kjørt vekk, han skulle ikke sitte på med bussen. Og så det jeg og journalist fra NTB, som Thor kanskje ikke var sånn kjempeglad I utgangspunktet. Så han sveier på en måte opp ruta, for da han ferdig da. Men den bilen kommer jo ikke noen sted, for det jo fullt kaos. Nå sitter du og står og titter inn, du. Vi gjør det. Og så det sånn, hei Thor, du vet jo hvem vi liksom. Og så bare må vi banke på til slutt da, for å se om han sverver ned ruta. Og da gjør han jo faktisk det, og tar liksom noen korte svar, og sverver ruta opp igjen. Men jeg husker den situasjonen her, når vi står utenfor og ser inn I bilen, og han ser ut for oss og bare gidder jeg å svare på enda flere spørsmål. Han har nettopp tapt gul trøyda, det ikke verdens kuleste dag for han, eller? Nei. Ja, heldigvis for Jonny Haugeland og temperamentet til Usodd så det hviledag etterpå og det, jeg synes hviledagen så fascinerende fordi hva gjør dere liksom? Det jo ikke alltid hvile nei, det jo ute og sykler en tur og det kommer litt an på hvor lenge du sykler og hvor mye motivasjon du har for å sykle men stort sett så går du ut en og en halv, to timer stort sett. Og det... som Bradley var ute, var det mer liksom sånn, gjør hva faen dere vil stemning? Eller var det sånn, det et dagopplegg, og det liksom en plan? Nei, det jo en plan, og alle vil jo ut og sykle litt, for å holde beina I gang, ellers får du veldig peisebein hvis du ikke drar ut, men så klart noen ryttere velger jo ikke sykler I hele tatt, hvis du har du må se an litt hva som verdt å gjøre, hvis du har veldig med sittsår, eller det kan jo skje, da det kanskje bedre å ta en dag, uten å sitte på setet. Ja. Så... det litt forskjellig hva man gjør. Han, Henrik Orre, som kokken, hva han jobbet han I Skype en tid, nei?
Han var med, han var ikke med den Tour de France, men han kom vel inn litt etterpå. Men det egne kokker? Det er egne kokker. Og da lager de da, sånn, Edvard, hva vil du ha? Så du kan liksom komme din, og så lager de individuelt, eller er det sånn, hva vil laget ha? Det er hva laget vil ha. Og, men bestemmer det da? Det er ofte kokken, men det lages jo via ernæringsfysiologer og hjelp, ja. Sånn sett, for å sette opp en best mulig diet, og så, eller rett og meny. Klassisk, så, liksom. Tilrettes det ryttere hvis du har allergier eller ting, da, så blir det jo mye bedre tilpasset for det enn når du er på hotell, som du ikke tar så mye hensyn. Ja, og det er de andre dagene har ikke, det er ikke vanlig å ha egne kokk? Nå er det mer og mer vanlig. Nå har vel stort sett alle lag egne kokker med på tur, men det er ikke alle som har egne lastebiler, sånn som Sky eller Ineos og sånn, og de hadde jo ikke det i starten, men nå har stort sett alle med seg en egen kokk og gjerne en egen lastebil hvor de har eget kjøkken, men så spiser man inne i restauranten. Ja. Men dere må jo ha helt vanvittig mange kalorier i dere, sånn i løpet av, i hvert fall i en etappe som man har syklet av. Hva er liksom, du må spise mat som hva spiser man da? Iskrem liksom? Altså, det er lite av det, jeg skulle gjerne hatt mer. Men, går ikke det greit? Jo, det er jo det, men det er jo ikke så mye riktig næring i det, og kalorier, men det er vel mye kalorier, men ikke så mye god næring kanskje, ja. Så det blir mye ja, pasta og kylling, laks, ris, ja. Sånn karbohydrater og proteiner og alt som du skal til, og grønnsaker, så klart, du må ha mye grønnsaker og sunn mat. Er det vanskelig å få sånn at du blir som om du er mett, og så altså, sier de nå må du spise mer, du er jo... Nei, det kommer an på hva slags etapper det er, helt klart. Jeg har ikke problemer med å få hjemme nok mat, og andre kanskje har det, men det er jo, vi spiser jo jevnt og trutt liksom på sykkelen og frokost, og så spiser vi etter vi kommer i mål, så du får gi deg mye kalorier og mat i løpet av dagen. Det er ikke sånn at vi sitter og spiser 7-8000 kalorier i en smekk, sånn som det gjerne blir fremstilt på TV når du snakker om hvor mye mat du må ha i det, så blir det jo bare lempa opp på et bord hvor mye det er, og da ser det jo sinnssykt mye ut, men når du fordeler ut på en hel dag, så er det overkommelig. Ja. Men det er i hvert fall viktig å få i seg nok mat og ikke sulte seg gjennom Tour de France, da får du lite energi til slutt. Men det er noen som spekulerer ikke å sylte seg da, med at de kommer inn litt tunge, spurter de kanskje, og så skal de på en måte bli lettere gjennom. Har ikke Kristoff hatt litt sånn suksess med det? Jeg har hatt spekulert litt til det. At han blir lettere litt utover, så han er jævlig god på slutten, men han tillater seg å være litt for tung kanskje i starten. Ja, eller jeg vet ikke helt om det er det, eller om det er bare naturlig at du går litt grann ned kanskje, men viktig er i hvert fall å ha energibalansen i riktig, sånn at du ikke går på en smell. Ja. Ok, etappe 10. Jeg har en liten spin-off først, ja. Fra hviledagen. Det er doping i feltet. Alexander Kolobnev blir tatt. Jeg husker ikke hva det var for, men han ble tatt. Ja. Litt morsom ting der er at Anders Kristiansen, journalist i VG, har tatt inn på et slott i Versace. Ja. Vega har penger, altså. På det samme slottet. Du kan gjøre det i Tour de France. Det er ikke noe dyrere enn å bo på hotell. Ja, okay. Eller kanskje litt dyrere. På det samme slottet så bor Katusha-laget. Og når liksom dopingalarmen går da, så stikker jo hele verdenspressen til det hotellet eller slottet. Så hele verdenspressen står utenfor. Anders Kristiansen bor jo på slottet, så han og en fra Eurosport har tilgang inne på selve hotellet. Så her er det virkelig snakk om en skup. Så her er du, bruker du de kontaktene? Nei, jeg bruker ikke det. Nå snakker jeg for Anders en del. Ja, men du må jo melde han og si du må du, nå må du. Nei, det er konkurranse her. Ja. Han skriver for VG-papir, jeg skriver for Pro Cycling. Vi er jo en annen liga, sånn sett. Ja. Men han lister seg opp i hotellgangen der når de skal reide, sivilpolitiet kommer og skal reide hotellrommet hans og får beskjed om å komme ned trappa, og så står han liksom nede i foyeren der da, og da fører jo sivilpolitiet Kolobnev ut, og Anders tar frem kameraet sitt og tar et par kjappe bilder, for dette er jo krutt, ikke sant? Ja. Kolobnev blir rasende og vil ha tak i minnekortet. Kristiansen blir liksom tatt i forsvar av fransk politi, bare sånn, nei, han bor her, han, og han kan ta det bildet, det er jo greit liksom. Ja. Så der er jeg tipper blodpumpa hans går ganske bra når det her pågår, men der er han liksom prime time ringside når det virkelig smeller da. Så der har han litt tur med bookinga og sånn journalistisk sett. Det er vel ikke sjokkerende nyheter at Kolobnev ble tatt doping. Det er mye røyk
Og det sjelden, det sjelden, eller det ofte ild hvis det mye røyk. Ja, nei, vi var vel ikke sjokkert over det, men jeg husker som sagt ikke hva han ble tatt for, men det var sikkert et eller annet rysk. Og dritt. Etappe 10. Og relagt til Carmenau, relativt udramatisk dag, annet enn at Cavendish taper en spurt. Det, var jo, det skjedde jo ikke så mye, men vet du, kan du se for deg? Nei, han ble kjørt da. Nei, han satt med. Sorry. Han satt med. Han hadde lite folk. Renshaw og Eisel slapp i den siste fjerdekategorien. Han hadde lite folk. Ja, det var vel Greipel som tar den. Greipel som tar den. Ja. Huset er oppe der faktisk. Etappe 11. Også vanlig i dag, flat. Vi bør ikke dvele ved den etappen her, tror jeg. Kev vinner spurten, snakkes. Det sånn han gjør det på den tiden her. Vinner alt. Edvald, du oppe på femteplass her. Viser gryende god form. Ja. Og så er det etappe 12, Cugnat opp Luz Ardiden. Ja, jeg må komme en liten innrømmelse her først, fordi etter målgang på dag 11 i Lavore, så kjører jeg til Toulouse, tror jeg, og overnatter der, og så kjører jeg videre opp til Bordeaux, hvor jeg skal ha en hviledag dagen etter, og så reiser jeg hjem. Jeg er ferdig med årets Tour de France-dekning. Så altså Edvald hadde jo vinnet en etappe, Thor Husa hadde vært i gult, jeg har jo timet det perfekt. Ja. Au revoir, stikker jeg. Ha det bra, jævlig ut. Ikke mer å skrive om. Og på den, ja, vi kan ta Lusa i den først. Ja, etappe 12. Ja, inn i Pyrenene, litt drama, siste bakken, angriper Samuel Sanchez, samme gjeldfanendert, de tar en brydde, settes ut av høyt tempo i GC-gruppa, og faller folk av. Og så angriper Frank Schleck. Jeg kaller han Frank, han er en Frank i min bok. Men Føkler henger med. Og så, men han klarer ikke da, altså Frank Schleck klarer ikke å ta igjen Sanchez og Van Endert, så Sanchez vinner etappen. Men Frank Schleck tar da tid på Evans og Co. Og det er jo fortsatt, vi tror vel at det er Anders Schleck som er favoritt, eller er kaptein i Leopard Trek, men de har jo, de Schleck-gutta er jo vonde, og han som begge kan jo hevde seg. Ja, og så fortsetter jo den der berg- og dalmann til Contador. Dette var jo ikke hans Tour de France egentlig. Og en annen ting her er jo at Geraint Thomas går jo i brudd på en saftig fjelletappe i Pyreneene. Blir kjørt inn like før slutten. Jeg har alltid lurt på det med deg, Edvald. Jeg har sett på deg og Geraint som litt sånn lignende typer i starten av karrieren. Mm-hmm. Og nå er du NTT-kaptein, og han har vunnet Tour de France. Ja, det er det. Hvor overraskende var det for deg at han kunne vinne Tour de France en dag? Det var ganske overraskende, egentlig. Han, jeg hadde ikke sett for meg det, egentlig da, så tidlig, men så ble han jo bedre og bedre til å klatre. Og på tempo så er han jo helt rå, så han har jo det fra... Han var ikke så mye bedre enn deg på tempo tidlig. Du også er jo, i rammen på tempo. Ja, når jeg trener på han, så blir han jo bedre. Det hjelper jo det. Men jeg har ikke akkurat noen smale skuldre, sånn aerodynamikk-messig. Så jeg er ikke det råeste, men jeg skulle nok ha vært enda råere på tempo hvis jeg hadde trent mer på det. Og kanskje hvis jeg hadde klatret, så... Kan jo at jeg hadde blitt bedre på det også, men da hadde jeg kanskje ikke vinn i noe avsluttende, ja, hvor det er spurt eller litt kupert. Og det er jo ikke så ofte Geraint nå blander seg inn i noen spurter. Eller, nei, det er sjeldent. De spedskuldrene, de går bedre oppover nå. Det gjør det. Ja. Så jeg synes det er mer gøy å blande seg litt inn i en spurt og litt kupert og litt... For sjansen for å skade seg skikkelig er mer til stede. Ja, jeg vet ikke, det kommer litt an på beinbygning og litt sånne ting, ja. Men sjansen for å ha mer gøy på mange etapper er større når du er litt mer allrounder enn kun en klatrer eller temporutter, tenker jeg. Mm. Men det tempogreiene bare fascinerer meg. Er det, for det, hva, er det som, hva er det som fysiologisk gjør deg så mye bedre enn andre? Er det skallen liksom, at du bare er villig til å ha det vondt lenger enn andre? Det hjelper veldig å kunne tyne seg selv. Det blir jo litt som å gå på langrenn, eller da er du en mann mot mann, og bare tyne seg selv og gjør det. Og så er det jo helt klart sittstilling og aerodynamikk har veldig mye å si. Nå føler jeg alt er sinnssykt tynet på det. Alle er jo i vindtunneler og gjør veldig mye ekstra for å... Jeg føler ikke det var så mye tidligere i karrieren at folk var i vindtunnel og gjorde så mye. Hvor tidlig var du ute med det? Jeg var jo i vindtunnel første gang med HTC i USA
husker jeg, San Diego var vel, og sånn, så jeg var jo tidlig i vindtunnelen, og det var jo da jeg hadde og mye suksess for så vidt, så det kan jeg at jeg tror vi hadde blant de raskeste sykler i HTC også, så ja. Det hjelper å ha bra utstyr. Nå føler jeg alle har veldig mye bra utstyr på tempo. Ja, i NM-tempo, og du har du vunnet sånn alltid, og du vinner den, det er bare sånn, i hvert fall en periode der, hvor det var en valg, ta gullet, og så håper vi lykke til. Se på oss andre, hva vi har. Er det utstyret, er det også gjør det? For du har jo sannsynligvis det råste utstyret i det de startene. Mye hadde nok det. Nå føler jeg ikke... Nå er det blitt bra, men jeg hadde noen år... Den gamle Pinarello-sykkelen var ikke den råeste i starten. Nå tror jeg den er absolutt på det råeste. Men det hjelper. Hjelper så klart med utstyr og sånne ting. Jeg er så nysgjerrig. Det er litt på siden, Tour de France. Vi skal tilbake, for nå er det etappe 13. Og dette er jo en etappe som vi hører om og snakker om hele tiden. Mirakle ja, i Lourdes. Mirakle i Lourdes. Ja, det er jo et brudd da, som går sånn som det gjerne gjør, og en av de som sitter i bruddet er jo Jérémy Roy, som jeg må nevne, fordi han var førstemann over Tourmalet dagen i forveien. Så han har vært ute på et monsterbrudd, han var jo sammen med Geraint Thomas, og er jo litt sånn sliten, tenker jeg, men han skal jo bruddet her også. Og der sitter også Martin Chalingi, Thor Hushovd, Dmitri Fofonov, Edvald Båsson Hagen, Jérôme Pinot, David Moncoutier, Alessandro Petacchi, Lars Bakk og Vladimir Gusev. Og på vei oppover Col de Bisc, det er 16,4 kilometer, 7% i snitt, så angriper Hushovd like greit han da. Ja. 9 kilometer fra toppen. Han sier jo etterpå at han kjenner jo denne klatringen godt og vet at den er snillest i starten. Så han tenker at han angriper der, og så ser han hvor lenge det varer og hva som skjer. Ja. Og så hvis han da litt sånn Northug gjør i langere, da kan han sige seg litt bak, og så kanskje han liksom henger med over toppen. Og så blir han hentet inn da, etter hvert av Jérémy Roy. Ja. Og så kommer David Moncoutier. Ordentlig klatremus. Ja, han er veldig klatremus. Og Edvald Båsson Hagen prøver å følge Moncoutier. Ja. Og er ikke så langt unna han, men du klarer ikke helt å få hjulet hans. Nei, det er ikke helt klatremus. Nei, men ja, vel den toren der, så var du fremme i klatreskoa. Ja, og greit. Så det som skjer da, over toppen, så er det Roy først, 53 sekunder bak Moncoutier, 2.03 bak sitter Hushovd og banner litt for seg selv. Ja. Her har jo toget gått. Men de kiloene som jobber imot oppover, de skal han få bruk for, utfor. Og Thor Hushovd var jo ram på å kjøre ut for oss. Han var jo veldig, i hvert fall, sies. Jeg må stole på det folk sier. For de sier at Thor Hushovd er så rå, og Nibali er så rå. Jeg klarer jo ikke å se hele forskjell. Altså, annet enn Frank Schleck, selvfølgelig, som en jente av gamle kjæringer som sitter og så stive skuldre. Men utover det så ser det ut som at alle... Jeg kan ikke se på TV at Thor er raskere enn deg ut for. Det kommer veldig an på. Du ser jo forskjell på folk i feltet. Og Thor var absolutt veldig rask. For den er gæren, liksom. Kalkulert gæren, tenker jeg, mer. Ja. Fordi han var jo aldri sånn krasjet. Folk er jo gærne og krasjer, men han krasjet jo ikke mye. Nei. Der også er det tips å se fremover. Det er det. Å planlegge og prøve å se utgangen av svinger og sånne ting. Og noen klarer det mye bedre enn andre. Og planlegge kjøringen utfor. Sånn som jeg har fått det forklart da, spurtere og litt sånn klassikertyper, litt sånn tyngre, de er bedre egnet for det her enn GC guys og liksom... Ja, lange spinkle, altså Thor har et eller annet, han legger liksom vekta seg over, og liksom, han satser jo veldig da, og timer og leser svingene, og liksom... Det ser smooth ut. Og vite hvordan sykkelen håndteres utfor. Det er jo noen som ikke har peiling å bare hogge inn brems. Forbereder, altså, bruke færre brems hvis du kommer en det er alltid dumt da, når du bruker forbremsene og stuper. Ja, eller du skal jo bruke gjerne mer forbrems enn bakbrems, egentlig. Skal man det? Men... helst det, ellers så slipper vi bakhjulet, men for du har mer bremskraft på forhjulet. Men, er det helt motsatt å være lært i du tok sykkelprøven i 4. klasse? Ja, kanskje. Det var kulere å sladde rundt, kanskje mer da. Men så forbremsen skal brukes mer enn bakbremsen? Ja, det er 60-40%. Eller altså, det er ikke akkurat det. Men du skal i hvert fall... Men det er en sånn fingerspitsgefyl du lærer deg til, liksom? Det gjør det, og... i hvert fall ikke hoggen inn mer når forhjulet slipper, så er det lurt å slippe opp igjen bremsen. Det er jo litt sånne teknikker du lærer etter hvert. Og noen er bedre enn andre til å kjenne når hjulet slipper og sånne ting. Men Hushovd tar jo igjen Moncoutier.
Ja, men Thor veldig smart, fordi han tar igjen Moncoutier tidlig, men han holder seg sammen med han. For han vil at han skal hjelpe han til å kjøre inn Roa, mm. Som har faktisk en grei ledelse. Men med 20 kilometer igjen så det 1.05. 15 kilometer så det halvert, og når det 10 kilometer igjen så det 18 sekunder mellom Moncoutier og Hushovd og opp til Roa. Og jeg må jo si at det ingen I Norge som vil høre det her, men fokuset til Roa klatretrøya. Som sagt, han var I bruddet på Tourmalet dagen I forveien, og, tar jo, og forsvarer jo klatretrøya si. Så han jo egentlig ferdig. Så han, klarer det å hente. Og så går jo Thor ganske kjapt I strupen på Moncoutier, og bare setter I gang litt sånn Edvald Power-spurt fra ingenmannsdagen. Det jo feige lag. Altså, Moncoutier og Thor Hushovd på flasspurt, det sånn, det vi snakkes. Det Men det a man on a mission. Han ja. Utrolig innbytt den dagen her. Og, I VM-trøya. Ja, I VM-trøya. Det store saker, altså. Han blir målt til 112 kilometer I timen på vei nedover. Det bra, Edvald, eller hva har du som best notering? Det vel rundt 110 eller noe der ligger alt, så det jo ikke noe jeg skryter av, det mer bare å følge feltet, men da skal du I hvert fall være fokusert og vite hva du driver med, men du vet jo aldri hva som kan skje uansett, men det bare å satse på at det går bra og være fokusert og se fram som generelt utfor. Men nå du en voksen mann som sitter her. Har du begynt å liksom droppe å være gal I utforkjøringen nå, eller skygger du unna de mest grisete massespurtene, eller hvordan tenker du annerledes nå når du eldre? Jeg har alltid vært ganske kalkulert type, men, og jeg jo med, jeg slipper aldri feltet når det går utfor, men jeg ikke den som ligger på ramma midt I feltet for å suse forbi feltet når det langt til mål. Det liksom ikke noe vits å ligge på ramma og da kjøre I et høl eller krasje og lage en velt da det bedre å bare sitte normalt på sykkelen og du tjener jo ikke noe på det så en spurt så jeg med der og jeg tar den kampen som skal til da ja. Men ja, så Thor Hushovd vinner og vi jubler I Norge og det jo Tour de France I hvert fall levert så langt og så det etappe 14 som går opp til Plateau de Bay der det et brudd som går kjempebrudd, 24 mann mm, Sande Kassar sitter igjen ja. Og Plateau de Bay og så sammenlagt favorittene pluss et par andre sitter bak Føkler, henger med og så det Jelle van Endert eller først Anders Lek som prøver på et forsiktig, noen forsiktige angrep men får ikke gå, Jelle van Endert jo Harry Harmløs I sammendraget Og så det kun Samuel Sanchez som går etter, og så vinner Jelle van Endert foran Sanchez. Og Føkler forsvarer da den trøya han vant, og da begynner man å se konturen at han klatrer jo som han aldri har gjort før. Mm. Basso begynner også angrepet på slutten her. Ja, yes. Ja, den så forglemmelig. Ja, Basso. Ja. Det vel litt sånn slekk gutta prøver å tyne Evans og sette litt mer tid på Contador. Så fighten jo I høyeste grad I gang. Og så det jo Alpene som skal konkludere der. Det jo jubileumsversjon for Alpene. Så Riktig. De forventer vel ikke noe avgjørelse I Pyreneen uansett. Yes. Etappe 15. Siste flatetappe for Somselise. Så da gjør HTC det de kan for å sørge for at det blir en massburt. Og Cavendish vinner jo. Bare vinner. Ja. Bare vinner. Ja, fort gjort. Jeg fort gjort, altså. Og han gjorde alltid. Og så det en hviledag som kommer før vi skal inn I Alpene. Ja. Etappe 16. Mellomhard etappe fra Saint-Paul-Trois-Château til Gap. Oi. Ja, 162,5 kilometer. Andre kategorien Col de Mans det viktigste som skjer. Og så det jo et lite brudd som får gå da. Der sitter Marco Marcato, Tony Martin, André Grivko, Thor Hushovd, Allan Perez, Edvald Båsenhagen, Ryder Hesjedal, Dries Stevenins, Mikhail Ignatiev og Jérémy Roy. Jérémy Roy, altså. Ja, så det jo Col de Mans der som spennende, og Hesjedal angriper jo der, og prøver å sette Båsenhagen litt I en skvis. Hushovd sitter på hjulet til Båsenhagen. Båsenhagen prøver å tette luka opp til Hesjedal, eller komme seg nærmere Hesjedal på vei over toppen. Tror han 13 sekunder bak på toppen.
Og så havner jo en situasjon inn mot Gap, og det en ganske stygg utforkjøring der. Jeg vet ikke om du grunnet noe over det, men du kjører jo Belokis-vingen på et punkt der, sammen med Hersedal og Hushold. Det utforkjøring der, ja. Som, det ganske berykt da, eller den jo det. Og, men dere tok dere det pent, eller var det... Det var ikke veldig pent det, men det gikk jo bra. Alle kom ned, så... Men den ganske røff utforkjøring, og... Jeg husker den, men jeg husker mer de siste meterne. Ja. Man kommer inn der, så det blitt feigelag. Ignate blir jo borte, og så det Hersedal og Thor som har syklet på samme lag, Garmin. To mot en mot deg, Edvald. Det var det. Så, det feigelag, altså. Det jo det, og, men jeg hadde jo trodd at det skulle være mer støting fra Hersedal, men han støter jo egentlig aldri, og kjører jo mer et opptrekk, men... Jeg har egentlig alle forutsetninger for å ha en god spurt, men ingen vil åpne, og vi venter på det jeg og Thor, og på at noen skal åpne, og en eller annen grunn så er jeg litt uoppmerksom, og kikker ut i lufta, og ikke får med når Thor åpner, og vips, så er vi over mållinja, og blir jo... For de gjør egentlig alt riktig. Fordi at, som du sier, Hersedal, de gipper seg ikke så mye som de kanskje skulle gjort. Sluttet den riktige måten å ta deg på, er å angripe annen hver gang, og så må du gå til alle. Ja. Men de gjør det ikke. Nei. Men altså, er det som skjer. Og da var du, hvor forbannet er du da? Altså selvfølgelig, hele Norge jubler, og Otto Hus har vunnet, og han ja. Og helt alt, og så står du der. Og det er jo kjempegøy, og det er, andreplass står du fra, så du hadde jo vunnet opp til deg, så det er jo... åpenbart en så veldig katt Tour de France, men du visste det for sånn der. Jeg følte litt at jeg hadde gjort feil først ved å være uoppmerksom og vente så lenge. Det, det var jo 150 meter normalt sett, så det har jo alltid gått for tidlig. Og så altså, var du raskere enn Hushold på den tiden, var du ikke? Jeg var i hvert fall veldig tett på og like, så jeg skjønner ikke hva jeg drev med der, da, men det har jeg fortsatt tenkt på, men i hvert fall så ble jeg en ganske irritert på meg selv. Det var jo ikke noe andre enn å være meg selv og være irritert på. Men, du kikker deg to ganger over skuldra. Ja, jeg lå inn på en side for at det var kun på venstre siden han kunne komme. Ja. Men jeg ser jo ut mot høyre, så jeg skjønner ikke, han hadde ikke mulighet til å komme der. Så... Ja, for det er bevisst. Du legger deg, men det er så, man er så, det er smart, men det tenker man ikke på om man ser som tv-serie, men du legger deg selvfølgelig da helt ut i kanten av veien på høyre side. Så, ja. Så det, du vet at du skal få med deg når det angripet kommer. Det var jo det tanken var, men jeg vet ikke hva jeg tenkte der. Det var et glipp som var, kostet meg... eventuelt en bra plassering, eller det var jo en bra plassering med andre, men det var jo surt uansett. Men hele Norge jubler jo da, uansett, og dere sykkeljournalister presterer jo også å si at det trippel norsk, fordi Hersedal har denne tante som er fra Norge, eller sånn. Ja, noe sånt. Så, bak favorittene, Contador angriper der, vi bryr oss ikke så mye om det, men han får seg Evans. Ja, vi nevne da, at Evans og Samuel Sanchez og Contador tar et halv minutt på Sleks og Føkler. Riktig. Så ja, de klarer å putte litt i sekken der. Og så må jeg si at Pro Cycling NO var jo nå representert ved Petter Tjenstad. Så vi var jo der tilbake nå, selv om jeg dro hjem. Det er kjekt å vite. Vi er jo et seriøst sykkelmedium. Ja, men bare så det jeg har sagt, det er det råeste sykkelmedium i Norge, uten tvil, at det var hevet over evenbær tvil. Det er jo de, og de andre mediene stjerner jo av prosakling over en lav sko. Så lenge lever prosakling.no. Men Edvard Båsen Hagen legger seg sint den natta, og når han våkner opp så er han fortsatt sint, og på den forbaska planen så står det nye 179 kilometer mellom Gap og Pinerolo. Edvard har jo ikke lyst til å stille opp en gang, han har bare lyst til å dra hjem, for nå gidder han ikke mer. Men han sier, ok, jeg skal kjøre denne etappen nå da, så ser vi hvordan det går. Men altså, hva tenkte du den morgenen her? For at når jeg ser på fjellene her, så skal vi over 1, 2, 3, 4, 5 kategorerte stigninger. Og det er de røffe... Det var skikkelig fjell. Første kategori, andre kategori, tredje kategori. Det er jo de røffe fjell, altså. Det var det. Men det var også ganske sikkert at det skulle være et brudd som skulle gå inn. Så det var sjansene hvis man kom. Hvorfor vet dere det? Det er liksom sammenlagtstilling og hvordan det ligger an i de forskjellige konkurransene. Og så er det også etappeprofilene. Ja. Du må jo først ta rittet må liksom ha fått satt seg med sammenlagt og sånne ting, og det hadde de jo gjort når vi har kommet så mange etapper ut i løpet, og da og det var liksom der det vil bli en brudd, er ganske stor sjans for det med den løpeprofilen, ingen spurter er interessert,
ingen sammenlagt ryttere tror at det farlig, for de kan ikke få så mye tidsdifferanser der, så da det en stor sjanse for at det blir et brudd, og da det viktig å være med i det bruddet, og jeg jo med på alt av det som går, for jeg ganske tent fra start, ja. Så det jo ingen brudd som går og går uten at jeg har prøvd å være med, men det tar evig lang tid. Hvor mye krefter koster det? Det må komme seg brudd. Det koster veldig mye. Det jo ikke ofte det vist på TV-en, hvor mye man egentlig, hvor fort det går, og hvor mye man støter og herjer for å komme i det bruddet. Men det jo helt klart forskjell fra gang til gang. Men noen ganger så går jo bruddet at du må slenge folk ut i bruddet, og ingen vil det. Ellers er det times kamp for å bare havne i det bruddet. Men ja, for det, man tenker jo liksom sånn som de gutta som er mye i brudd. Hvor liksom, hvor imponerende, hva heter han belgieren igjen som alltid er i brudd? Han god på tempo. De Gent er jo hva er brudd av det. Oroa er brudd, Føkler, brudd. De må ha ganske kvikke muskelfibre bare for å komme seg og gå i det bruddet. Ja, du må jo ha en kvikk, men du må ha en hjerne for å, eller en nese for de riktige brudda. Det jo ikke noe vits å støte i vei fra front. Det jo noen som gjør det også, og prøver å komme i brudd fra front av felt på flatmark i motvind. Da har du liksom dømt for å ikke komme i bruddet. Det var typisk å drømme det. Nei, jeg vet ikke. Nå kom ikke på noen akkurat nå. Men det jo mange som prøver seg på den måten, og da det jo ikke så rart ikke havne i bruddet. Jeg må bare nevne en ting, for jeg har lest litt om det her i forhold til det bruddet her. Og Garmin leder lagkonkurransen, så de vil ikke la det gå et brudd uten at en av de sitter der helst. Da. Ellers skal ikke de, Leopard for eksempel, som følger de tette, skal ikke få gå i det bruddet. Det er en grunn til at de setter seg fram og kjører og samler det. En annen ting er at Thor Husodd prøver jo å komme seg med i brudd. Mm. Altså, dere var jo hakk i hæl under hele den Tour de France her. Og hvis jeg ikke tar feil, så prøvde han å kjøre seg opp til dere, men mislyktes. Så han vil egentlig også blande seg inn på denne etappen her. Hvordan er stemningen mellom deg og Thor her? Altså, her er dere, begge to er jo dine nordmenn, og dere er jo, du har vunnet etappet, Thor Husodd har vært gult, og har vant jo da etappen i forkant. Hva er det sånn at vi er kompiser her på hverandre, eller er det nå er det liksom, det er litt kamp, for dere har litt samme rolle? Vi hadde jo litt det, men vi var jo på forskjellige lag, og begge ville jo ha sin egen suksess, og vi snakket jo sammen i felt og var bra kamerater og ikke noe, det var ikke noe vondt mellom hverandre, det var bare at alle, begge hadde lyst på sin egen suksess og var tent og åpenbart var i god form, og da var det muligheter for å gjøre gode stunt for hver for seg. Men hva er det man snakker mest med? For dette synes jeg er veldig fascinerende, det at man dreier jo så god form, så veldig ofte når det er flate tapper og sånn, så dere ligger og sykler, selv om det går raskt, så er det snakketempo, ikke sant? Ja, det blir en del snakke. Det jo mye timer. Hvem er det som dine go-tos å prate med i sykkelfeltet? Det jo ofte de i feltet, og så er det andre nordmenn, så klart. Nå har jo Thor sluttet, da er Kristoff og Sven-Erik og ja, de andre nordmenn som er i feltet, som jeg snakker mye med. Og så... Hva er de beste buddies? Er det på lag, eller er det folk på andre lag, eller er det sånn det er engelskspråklig? Det er åpenbart engelskspråklig eller norske, som jeg kan snakke med, for jeg kan ikke noe andre språk, men eller, så da blir det det. Eller så er det jo de jeg har kjørt på lag med tidligere, som jeg snakker med, som jeg kjenner, eller nordmenn. Så det finner jo alltid noen å snakke med. Ja. Ja, så er det jo begrenset, for det er jo ikke en syselskap. Det er jo ikke det. Først og fremst da. Så man må jo alltid være fokusert også. Det er ofte når det er ufokusert at det skjer krasj. Hva er det som babler mest? Hva er det som er sånn ordentlig fas? Er det sånn syselskap bak her nå? Bernhard Eisel er ofte, eller var i hvert fall ofte, han har lagt opp, men han snakker mye og... Det er noen som babler uansett. Alltid. Jeg tenker folk fra Australia, sånn her O'Grady og McEwen og Simon Jarrett. Ja, helt sikkert. Ja, ja, ok. Vi må bare si litt om det der selskapet du sitter i, for det er jo en siste avgjørende bakke der, og det er liksom Ruben Perez, Nicholas Roach, Kevin De Wert, Johnny Haugland, Sylvain Chavanel angriper ganske nære toppen, du går etter. Stemmer det. Og jeg frykta jo Bøke Mollema, også enn du bare kjører av bakhjulet ditt. Jeg frykter jo at i det terrenget der vinner Edvald liksom, men der er du helt rå. Ja, vi hadde faktisk vært på treningssamling og kjørt den utforkjøringen. I forbindelse med Dauphiné, var det ikke det? Det var en egen samling. Det var en egen samling
etter Dauphiné. Ja. Det var i hvert fall rett i forkant, for akkurat på grunn av at det var en litt tricky utforkjøring. Ja. Og jeg var jo på samling fordi at Bradley skulle egentlig fortsatt ha vært i toren da, og han skulle da vite hvordan alle bakker og alt var, og da hadde vi kjørt utforkjøringen der veldig mye, så den kunne, og det var jo en fordel, men jeg visste jo å bakke opp så klart, så det var en fordel det, og jeg støtta jo, eller var jo åpenbart i god form, og klarte å kjøre fra oppover, men det var ingen som klarte å hente meg utfor heller, og det var en deilig følelse å komme ned der. Ja, det, alle drømmer jo om det, alene inn. Ja, selvfølgelig. Og så steinbra du var oppe på den tiden. Litt året etterpå, jeg husker den måten du klatret på var så, du sitter i bukken da. For det er ikke sånn at du står og må liksom, du bare sitter og peiser på. Det er sånn at du kjører tempo opp der med de bakkene. Nei, det står sjelden uansett egentlig på sykkelen nå, men det var åpenbart en bra klatreform da. Ja, og så kommer du alene inn til mål og vinner foran Bauke Malema og det er Bauke Malema og Sandika Sar, altså. Ja, det var imponerende. De kan jo klatre i. Ja, de har klatret før. Det skjer litt drama bak på favorittene. Jeg som var la i den der grønne drakta si med Sky og fantastiske minner og bilder og sånn. Ja, det. Strålende fornøyd og var så blid etterpå, stilt opp i masse intervjuer og alt var rosende rødt og fint. Ja, det var ikke noe grunn til å ikke være glad da. Ja, hva skjedde bak da han så? Blir drama der. Contador og Schleck angriper litt bak, men kommer ikke av gårde. Föckler angriper da nedover. Det tenker han, og det er jo smart tenkt, ja, ja. Fordi han er jo ikke så god som de andre oppover. Men han har ikke øvd så mye på utforkjøringen som deg. Så da er det jo dumt. Ja, det er, og det, han er jo da ute i skaven med to anledninger. Og det ender faktisk om at han taper din på det greiene. Han burde bare ligge bak. Så det er riktig. Så det er alltid, skal du angripe nedover, pass på at du har gjort det før, altså du kan det. Det er fordel. Ja. Men skal vi hoppe over på Galibier? Galibier, etappe 18. Ja, det er jo taktisk oppvisning fra Leopard Trek, og det minner meg litt om Bjarne Riis og liksom CC-dagene. Mm. 19 mann i brudd over Col d'Agnel, og Leopard Trek sender med to mann. Det er Jos Postuma. Han skal hjelpe Andy over Issoire, og så har du Maxime Monfort som de sparer til Galibier. Mhm. Og han angriper jo ganske tidlig på Issoire. Veldig tidlig. Og det er ingen av de andre gutta som, altså, hva gjør han for noe liksom? Det holder jo aldri. Ingen som tør å gå etter han. Og det her er det jo smash and grab og forsøk på game, set and match for å vinne Tour de France-titteren. Fantastisk utført sånn rent taktisk sett. Inni Galibier så er han da 4 minutter på de andre favorittene. Mm. Der Evans nå sitter med halv tempo, og der er vi tilbake til den plagingen, for da sitter jo han der i Frenk bak, og så sitter og terger, og de trekker jo ikke en millimeter. Og da gnisser jo Evans tenner han, og ligger, men han klarer liksom å ta litt innpå, kjører inn litt. Og så spurte jo Frenk forbi på slutten og tar andreplassen. Riktig. Så rimelig stor slekkdag hjelpende. Den største slekkdagen. Men Föckler forsvarer i Agume trøya da. Klarer å, altså, så vidt, men klarer å komme inn og sitte fortsatt da. Men nå leder han da Tour de France med 15 sekunder på Anders Slekk og 1 minutt 8 på Frank. Og så er jo Kjetil Evans hakk i her da. Men du, Edvald, du hadde jo drikket champagne hele natta. Husker du om du kom innenfor tidsgrensa på denne etappen her? For det var en svær gruppe som ikke gjorde det, deriblandt Cavendish, som egentlig bare skulle ha røket rett ut av rittet. Ja, se etter deg på lista her, skal vi se. Jeg tror jeg var Husovd. Jeg tror jeg var innenfor. Og Åsen Hagen. Ikke innenfor, eller? Nei. 35 minutter bak. Hvordan fungerer det når dere legger dere i gruppettoen? Er det sånn man spekulerer litt at de kan ikke ta alle oss? Ja. De kan, det var jo de litt spekulasjoner da. De kan ikke ta... Altså, mens da snur man seg, når de ser sånn, faen, huset og sitter i ventrøya. Ja. Cavendish sitter her, de kan faen ikke ta oss. Det var nok litt den tanken da, ja. Hvor men, irriterende er det da hvis en bare begynner å sette opp et tempo? Det er jo alltid noen som gjør det, men da er det noen som roper at de står... Vær samlet her nå, ikke, ja. Ikke spreng gruppa her nå, når det er så langt bak, så er det det. Men det er ikke mange ganger jeg har vært ute av, så han må jo alltid respektere tidslimiten, men når det er så mange som er utenfor, så er det, da kan han vel ikke ta han ut. Så han må, det blir litt spekulasjoner da, men folk tror jo gjerne at det er enkelt å sitte i den der gruppettoen, men det går jo fortere enn de fleste turister, altså amatørsyklister
klarer å sykle noen gang. Så, ja, selvfølgelig. Men folk skjønner jo ikke at det går så fort som det egentlig gjør da, og det er en kamp for spurtere å klare å overleve de fjellene som er. Man er redd for tids ofte? Ja, man er jo det. Jeg ofte i gruppa foran enn den siste tidslimiten, fordi det er alltid tryggere å ha et lite safety net der. Ja. Så jeg liker ikke å være i siste gruppa, da føler jeg meg litt utrygg. Men så lenge gruppa er stor nok, så er det jo alltid en større trygghet. Ja, men det er liksom du sier, man tenker sånn her gruppett om det kunne jeg blitt med på. Det høres hyggelig ut, det er deilig stemning. Skålemann og drikke cola og hyggelig. Det er det verste egentlig å være der. Sånn, folk er bare sure og irritert på hverandre fordi de er der og er slitne. Og rundt er ofte kort på de som er mest sliten. Men som regel så klarer jeg å være der med ganske grei margin. Ok, vi går videre da til etappen 19. Der er det siste fjell med toppfinish, og dette er jo en dag på hvor det skjer mye dramatisk, og aller minst egentlig i Frankrike. For dette datoen for dette er jo da 22. juli 2011, hvor det også skal bli litt bråk og terror og forferdelige ting på hjemmebane. Det skjer jo underveis i etappen at det skjer det på i regjeringskvartalet og på Utøya. Får dere noe som helst melding om det i feltet? Nei, jeg visste ingenting før jeg krysset mållinja, og TV2 var veldig tilbakeholdende og ikke sa noen ting. De sa jo hva som hadde skjedd, og bare sånn, hvis du vil si noe, så kan du det, og hvis ikke, så behøver du ikke å si noe. Og da skjønte ikke vi egentlig hva som hadde skjedd når vi krysset linja, og hadde ikke sett noen nyheter så klart, og hørt noen ting. Så merket han egentlig mest på at journalistene ga mer rom enn de vanligvis gjør. Det var liksom ikke noe, kom ikke akkurat løpende eller gjorde noen ting. Det var bare, det var veldig rar stemning da. Og når jeg kom på hotellrommet så var det jo helt rart og uvirkelig å være der og lese alt som hadde skjedd. Men blir det en sånn som at de andre i feltet og de internasjonale mediene, bare fordi du er norsk, så blir det på en måte som at de vil høre din mening og høre hva du har å si, fordi dette skjedde i Norge, altså ditt hjemland? Ja, det var jo ingen som skjønte helt hvordan det kunne ha skjedd, eller hvem som kunne gjøre noe sånt. Så det var jo en generelt rar stemning. Så, ja, og fælt, så klart. Ja, det er det verste. Men det var en dramatisk etappe i toren dette her også. Kort etappe, tre høye fjell, avslutning opp Sagnomshuset Alpe d'Huez, som vi har snakket om i mange episoder. Vi pratet og spør hva synes du om Alpe d'Huez akkurat dette året, hvis vi løfter oss og snakker om litt mer lystig. Hvordan er det andre år man kjører opp Alpe d'Huez? Det er jo en bakke som er historisk og kjent, så klart, og jeg har aldri kjørt full gass opp der, fordi jeg har alltid vært i en gruppetto, eller aldri hatt noe mål om å gjøre noe fort opp den bakken der uansett. Så det er ikke det hyggeligere? Det er hyggelig å kjøre opp der gjennom nederlandske svingen, og det er jo helt sinnssykt trøkk, og ja, du lukter jo øl og sprit i lang vei gjennom folkemengden der, og blir heia fram, og så kommer du opp den norske svingen når du er snart i mål. Det er jo så mye folk, og de har jo forskjellige navn ut fra hvilke nasjonaliteter som er samlet seg mest der. Og det er utrolig gøy å kjøre opp der. Og så er det ikke så bratt og fæl som det kan være. Sånn at du klarer å holde jevnt fart og liksom kommer deg opp uansett. Ja, og jeg antar at folk holder på urinen. De har brukt opp urinen når du kommer. Da er Froome har blitt kastet på, liksom. Så det blir ikke, det er hyggelig. Det er jo hyggelig stort sett når vi kommer. Ja. Nei, men det har jeg som på min bucketliste. Det er jo å dra på pilgrimsferd til Alpe d'Huez. Nå er det jo mest av oss, for nå kan jeg stå der og vinke, og kanskje du husker meg. Bør være der. Ja, det er det man bedrar. Bør oppleves, ja. Det er det man bedrar, hvis man skal se. Jeg har vært og sett en etappe, det var i Nîmes i 2004-2005. Ja, det er jo mange fjell og etapper. Alle har jo sin skjerm, men en flat spurtetappe så får du ikke med deg så mye som du gjør i fjell, men det kommer an på hva du har lyst til å se. Ok, men etappen 19 opp på Alpe d'Huez, allerede til 16 kilometer angriper Contador. Han har tydeligvis ikke gitt opp helt ennå. Nei, han
han var veldig sånn hot and cold da. Han var han velta jo en del og var på etterskudd hele veien og så noen ganger så glimte han til. Så her kommer han jo opp til toppen som tredje mann og tar 20-25 sekunder igjen, men Pierre Rolland tar etappeseieren. Samuel Sanchez blir nummer to. Føkler sliter veldig, mister vel trøya. Ja, her har mistet trøya, i hvert fall. Cale Evans heller ikke så veldig fresh. Han får noen mekanisk trøbbel, men han ordner seg. Men så ja. Han kommer jo inn her, og det går greit. Også, men det samme, det ingen endring da, mellom de toppfavorittene. Og det også her, det løper en lege etter Contador, så Contador blir forbannet og fiker til en marmen. Han blir jo litt sånn hetsa her, for det jo liksom etterspill etter 2010 ja. Og Klembut Rol, og han jo ikke populær nei. Mann her nå. Men det setter jo opp for at vi da ser på en sammenlagtliste som Anders Schleck leder Tour de France med 53 sekunder på Bro i Frank og 57 sekunder bare ned til Cale Evans inn i den siste tempotappen der alt skal avgjøres i Grenoble, 42,5 kilometer individuelt tempo. Dette var jo en tid hvor du syklet jo tempo var liksom i verdensoppen på den, og du veldig fortsatt når du vil. Ja, hvis man forbereder seg, så det greit da. Men hvem, hva trodde du om, altså når du, hva trodde man liksom i feltet? Det Anders Schleck, et minutt, han har jo syklet greie tempo for han, og Evans er jo ikke alltid sånn helt overlegen på tempo. Nei, men det vel ikke den råeste heller vel, har det? Frank Schleck har jo støttehjul på det tempo, men Anders Schleck vel ikke så dårlig. Nei, men det ble vel sagt at han burde hatt halvannet minutt, og han burde jo egentlig prøvd å putte litt mer i sekken på Alpe d'Huez for å være sikker. Så Evans ender opp med å gjøre en fantastisk tempo. Ja, så han jo helt maskin. Ja. Og Schleck ut, har ikke noe sånn bra temporykte. Frenk jo opplagt verst, men jeg vil jo si at Evans gikk inn fortsatt som favoritt på den etappen her. Ja, det var nok det. Og så er det jo da en som kan sykle tempo. Det jo Tony Martin. Der Panzerwagen. Panzerwagen, ja. Han vinner, men han vinner bare med 7 sekunder da, foran Cale Evans. Du sa han var jo i Cale Evans syklet kjempebra. Og det ender jo da med at Cale Evans vinner Tour de France han, på den etappen. Ja, det ikke dumt det. Så går vi inn, etappe 21, siste etappe inn i Paris Champs-Élysées. Den begynner av med en minnestund for Utøya-offrene. Du ble jo nevnt i sted at dere skulle stå foran, eller sånn, fordi dere var norske. Var det greit, eller var det liksom rart, eller hvordan? Det hele settingen var veldig rar, eller trist, på grunn av at det som hadde skjedd. Men vi sto foran og hadde et nytt stillhet, og, som var veldig fint. Og så tok på hjelmen, og da gikk jo startskuddet da etter hvert. Men, og da hadde du planer om at du... Var det litt på grunn av det som hadde skjedd, at du tenkte at nå skal jeg, eller, altså han ville alltid vinne på Champs-Élysées, så det sikkert liksom uavhengig av det, men var det liksom en ekstra sånn, det hadde smakt? Ja, jeg vet ikke om det var på grunn av det akkurat, men Champs-Élysées er noe spesielt, og du vil alltid gjøre ditt beste der, og gjøre en bra etappe, og det siste mulighet til å få vise seg fram, så da var all fokus i noen timer på å på sykkelsettet da, etter det, og så... Selvfølgelig. Og det ender jo med en masse spurt, hvor du er helt fremme der, men det den der lille kula fra Britten, altså Mark Cavendish, som blir for sterk igjen. Han, ja, og så kommer du på andre plass. Så jeg har hatt noen der, men det er alltid noen som er raske der. Ja. Cavendish en veldig god venn av Edvald, selv om pressen ikke liker å skrive det. Men dere kjenner hverandre veldig godt. Ja, gjør det. Og han en hyggelig kar. Og jeg har hjulpet den til mange seier, og han er veldig hyggelig. Så det ikke en verste mann å tape for akkurat. Og han jo en kjent spurter som utrolig rask, så det ikke rart å bli slått han heller. Nei. Var han i bryllupet ditt? Ja, det var det. Det var veldig, veldig hyggelig. Og... Men hvordan er det når du kommer til Paris? Hvor kjørt er kroppen? Den jo kjørt, men den jo kjørt allerede etter 10. etappe. Så det går liksom ikke så mye lenger ned etter 10. etappe omtrent, så du ganske i kjelleren. Og da må du bare fokusere og gjøre så godt du kan, egentlig, og kommer deg gjennom. Men, hva gjør man når man er det fest? Lagfest, liksom? Ja, den 22. etappen kan være veldig hard den.
hvis du så det hender det, at, det er den er noen som gruer seg til det, faen er det en fest og det, da må vi ja, det kan skje det, men, så ikke mye dråpen alkohol til når du er så nedkjørt i kroppen heller? Nei, absolutt ikke, ja. Men det kommer helt an på hva slags program du har etterpå og hva ja. Planene på laget er, men det hender jo at det er en god fest, og andre ganger så er det ikke noe. Hvor er det den banketten her? Er ikke det på noen sånne Hilton-hotell, eller? Det tror jeg forskjellig fra lag til lag, hvor du har okay. det, så samles du vel på et utsted som ikke husker Nei. Navnet på. Ja. min venn Petter Tjenestad i Pro Cycling, han var jo på en av de festene i gang, og da så han at alle gikk rundt og bar på sånne her bøtte med flaske oppi. Og da var det en flaske vodka oppi da, så den ville jo også Petter ha. Og fikk jo ganske hakeslepp da, når han fikk regningen på 300 euro. Men det var jo visst nok noe måte å kjøpe på det utstedet. Ja, det riktig. Og han hadde ikke så mye penger som syklisten som hadde vunnet. Nei, jeg skjønner, pro-cycling-regning. Ja. Det var ikke så lett å sende reiseregning. De har sånn litt vodka, det var bare greier på det. Ja. Nei, jeg skjønner. Men hvem er det som er hardest på Bradley Wiggins? For han var jo dratt, han, så det fikk jo ikke mer. Han hadde reist. Ja. Så han måtte randre ta mer ansvar. Pong, og det er røft. Jeg skjønner at den blir røft. Ja. Ja, men du hadde jo, dette var helt sinnssykt, tror du. Altså, det er som du sier, det er jo det råste. Og Husa trekker seg frem, hadde gul trøye, og Lord trekker seg veldig frem. Men sånn jevnt over, det er vanskelig å si hvem som presterte best. Men du hadde fått høyere plasseringer, og flere andre plasser enn han hadde her. Men gul trøye, det er ganske ja, det er, jeg vil si det er en ganske grei grei statistikk da. Ja, det er godt å fortsette med at du gjør det. Nei, men altså, det var mye å feire, men det er jo ikke så mye mer å si. Dette er for meg, 2011 tror jeg er en av de aller kuleste toleransene, fordi jeg er som alle andre, jeg er en sånn søkker for nordmenn, en nordmenn som er det bra, jeg synes det er stas. Ja, det er jo det. Det er jo gøy å være nordmann, når man gjør det bra. Det er dritgøy. Det er derfor vi bryr oss om langrenn. Det er ingen andre som bryr seg om langrenn. Men vi bryr oss fordi at vi gjør det så jævlig bra. Jeg synes det er veldig bra at vi har klart å lokke vår aller første aktive sykkelproff inn i studiet. Jeg synes det er litt stort at vi har Edvald her i dag. Ja, kjempebra. Det er catch også. Egentlig han som har invitert oss da, til Service Course. Det er jo, ja. Sånn sett, det er jo hyggelig å ha dere i Service Course. Ja, det er bra. Det er bra. Det er vel ikke så mye annet å snakke med her. Mark Cavendish vinner den grønne trøya. Du snakket om den hvite trøya. Det er Pierre Roland som vinner den. Og så er det Garmin da, som vinner lagkonkurransen. Thor hadde jo en råbra Thor også. Det ble litt vodka på de da. Det ble noe vodka på... Er Thor en partyløve? Jeg kjenner jo ikke han. Ja, men jeg vil ikke ha avholds i hvert fall. Nei, jeg skal si noe mer. Nei, vi får høre kanskje han får han med, så kan vi høre med han. Ok, nei, men dette har vært kjempehyggelig. Tusen takk for at vi kom, og takk for tiden, altså. At du gidder å henge med oss når du egentlig burde trent. Så jeg håper at... Jeg har trent før i dag, så da er det vel bare å komme seg hjem etter hvert. Trener. Det skulle gå greit. Så jeg håper at dette her... Jeg har trua i år, altså. Jeg merker det, kjenner du på energien her, at i år så kommer det til å smelle. Gjør det. Det blir bra. Gleder meg selv, det. Og skal jeg bli med deg på noen sånne gravel runs, jeg. Ja, gjør det. Det må alle andre lytter gjøre også. Yes. Møte opp. Kom. Ok, ha det fint. Ha det bra. Adios.